Hallo alle sammen, det Mattboksen her. Velkommen tilbake til en ny episode av Animal Crossing New Horizons. Det så hyggelig at du var rett ved huset mitt da, Sahara. Ok, jeg regner med at det betyr at vi skal kjøpe disse teppene av Sahara. Men det ikke den som vi skal gjøre i dag. Vi skal også teste ut et Amiibo-kort, for det har vi ikke gjort enda i denne serien. Og det også Plukki sin bursdag, så jeg tror vi må gå innom butikken og se om vi kan finne en gave til henne. Eller om jeg kanskje skal finne en gave fra inventoren min, eller fra storagen min, for jeg har jo så sykt mange ting, og jeg trenger uansett å bli kvitt noe, så kanskje jeg skal gå innom huset mitt og se om jeg finner en gave til Plukki der. Ok, da kjøpte jeg en del tepper og tapeter. Hva er det vi har fått da, tror jeg? Vi har fått mortar wall, aner ikke hva det er. Ramshackle flooring, hørte ikke så veldig bra ut. Yellow Persian rug, scramble crosswalk. Og yellow vinyl sheet. Jeg vet ikke helt hva disse tingene er, men nå har vi dem i hvert fall. Jeg ser også at jeg har fått litt post, så la oss sjekke postkassa real quick. Og det var bare et brev fra Dizzy, det ikke så veldig interessant. Ok, men da skal jeg bare kjapt inn en tur, legge fra meg de nye tingene jeg har kjøpt, og se om jeg kan finne en pakke til Plukki, siden det bursdagen hennes. Og vi må nesten få gitt henne en pakke, siden vi også, jeg tror på en måte har blitt bestevenn med Plukki, siden jeg fikk bildet til Plukki her, som dere kan se, som jeg har oppe på hyllen her. Hun ga det til meg, så jeg regner med at vi er bestevenner nå. Ok, la oss putte vekk alle disse tingene. Jeg håper jeg har plass. Jeg trenger seriøst å tømme storageen min. Den er så å si helt full, og jeg har ikke plass til meg. Jeg skal se hvor mye plass der er nå. Det er 1579 av 1600. Jeg har tømt litt ting her og der, men det fyller seg stadig vekk opp. Har jeg noen gavepapir her, jeg tror? For da slipper jeg å kjøpe det i butikken. Her har vi wrapping paper. La oss ta lyseblå, jeg synes det en fin farge. Så vi tar med oss litt wrapping paper. Hva slags gave skal vi gi til Plukki? Hva kunne passet inn hos henne? Vet du hva? Jeg tror faktisk det kan passe med en cute sofa hos Plukki. Så la oss gi henne det. Jeg hadde to av den, og jeg trenger ikke to. Så da kan vi heller gi en av de til Plukki i julegave. La oss wrappe cute sofaen inn i gavepapir. Sånn, da er det ok og ready to go. Og jeg tenker at kanskje vi skal besøke Plukki først og få bursdagsfeiringen underveis, og så kan vi teste ut dette Amiibo-kortet her. Kiki! Jeg tenkte vi kunne få besøk av Kiki etterpå. Her er Becky også på tur utenfor mitt hus i min nye skog. Jeg er glad det regner, for hvis jeg har noen blomster da, så blir det vannet for meg. Jeg har egentlig ikke noen blomstergreier lenger. Jeg fjernet mye av blomstene mine for å plante gresskar i stedet for. Så jeg har egentlig ikke noe behov for regn nå egentlig, med tanke på at også at gresskarene er vokset opp. Og jeg har ikke noe behov for å plukke dem med det første, for jeg har lagd veldig masse gresskarting, og de tar egentlig bare opp masse plass i inventoren min. Men Plukki bor her nede. Så la oss følge stien nedover og se om vi kan finne huset til Plukki. Her oppe er det Plukki befinner seg. La oss gå inn og se hvem som er på besøk hos henne på hennes bursdag i dag. Og der ser jeg at Aksel er på besøk. Vitamin T, du kom! Velkommen til min Rocking Birthday Bash. Gratulerer med dagen, Plukki. Nå har vi kjent hverandre lenge, vi har kjent hverandre helt siden mars. Det er så fantastisk at du er her. Jeg må samle alle vennene mine rundt, ellers er det ikke et ordentlig party. Og ikke noe press eller noe sånt, men du tok med en presang, ikke sant? Det gjorde vi, Plukki. Får se om du liker den da. Prøv å åpne denne presangen. Åh, jeg elsker overraskelser. Jeg kan ikke vente med å se hva som befinner seg her inne. Wow, det fikk meg en søt sofa. Det er skikkelig generøst. Wow, nå kommer jeg til å huske denne bursdagen for evig alltid. Du rocker. Takk for at du tenkte på meg. Du og meg, vi går steder. Ok, gratulerer med dagen, Plukki. Vi kan snakke med Aksel også som er på besøk her. Han har tatt på seg penstasen, ser vi. Du er sen, Tommy. Vi ventet på deg. I dag er Plukkis store dag, Wonk. Alle er i partyflex-modus. Ok, siden det er bursdag så må vi nesten ta et bilde også, må vi ikke det, for å kommemorere dagen. Commemorate day, jeg vet ikke helt hva det heter på norsk. Ok, nå var alle i et sånn hjørne her. Skal vi se hva det kan. Det var ikke den jeg skulle. Jeg skal egentlig ikke klappe. Plukki, kom hit da. Jeg skal ta bilde med deg. Ok, vi kan stå i hvert vårt hjørne. Og så kan jeg også gli. Og stå i et bilde. Sånn. Da kan vi huske bursdagen. Ok, Plukki, det var egentlig alt jeg skulle innom her for. Du får kose deg videre med bursdagen din. Her stryker du allerede, men partiet ble nettopp bra.
Ja vel, takk for at du kom ut, og takk så mye for presangen. Ok, da har vi vært innom Plukki og feiret bursdagen hennes. Ganske kort, men samme det. Nå det over og ut, så det på å si. Da det, Junior. Da kan vi jo egentlig gjøre det vi pleier å gjøre, og det å gå langs stranden og se om vi finner noen message in a bottle. Jeg trenger noen flere recipes. Jeg trenger å finne den benk-recipeen som jeg tror jeg aldri kommer til å finne. Så langt så har jeg ikke funnet den, og jeg har plukket opp så mange message bottles og gått inn i så mange hus og pære-umbrella. Som jeg allerede kan, det jo veldig flott og fint og greier. Ok, greit, vi fant i hvert fall det vi var ute etter. Da kan vi gå innom Lionel, for jeg ser han hjemme og bare ser om han bygger noe. Jeg fortsatt ikke ferdig med å lete etter recipes, jeg skal finne en ny recipe. Håper jeg. Ok, Lionel, du hadde ikke noe å lage. Det var trist, altså. Når jeg tenker over det, så har jeg ikke lært noen nye reactions på lenge. Jeg vet ikke hvorfor det fordi det kjempelenge siden jeg lærte en ny reaction. Og hvis vi åpner opp, skal vi se reaction-greia her. Jeg mangler jo en hel rekke med reactions her. Jeg lurer på når jeg skal få lært de. Trenger vi ikke å bry oss om nå. Skal vi gå opp til butikken? For da kan jeg allikevel selge de DIYs'ene som jeg ikke får gjort noe med. Nei, men hei! Hei, pus! Jeg vil så komme på besøk. Eller, nei. Se her. Det var en liten pus som ville komme og være med på besøk. Være med i videoen. Vil du være med i videoen, pus? Hæ? Jeg tror han ville være med litt i videoen. Han ville ha litt oppmerksomhet. Og det må han så klart få. Oh, du, det bordet var kult i hvitt. Ok, jeg kjøper det. 22 000 kroner, ok. Jeg kunne lagge det gratis, men det sto her, og da slipper jeg å bruke noe. Har jeg den i den fargen? Usikker, for det frister å kjøpe den sengen i den fargen. Men det kan hende jeg har den i den fargen, og da er det litt bortkastet. Ok, jeg skal bare selge litt ting jeg har på meg. Ok, så da selger vi den DIY-en, disse kokosnøttene som jeg accidentally fikk knocket ned, og det var egentlig bare det jeg skulle selge. Og så må vi huske å kjøpe godteri. Kjøpe godteri hver dag, sånn at jeg har masse godteri på Halloween. For da kan jeg få bytte til meg litt eksklusiv loot. Det fremdeles ganske lenge til Halloween. Vi jo bare halvveis i måneden nesten. Så det resten av måneden igjen før Halloween her. Sånn, da har jeg kjøpt det jeg ville her. Det var egentlig ikke så mye interessant der, bortsett fra det kule bordet som jeg kunne laget selv gratis. Men det var så kjekt å bare kjøpe det ferdig. Ferdig hvitt også, så slipper jeg å bruke bort de hvite gresskarrene, for de har jeg ikke så mange av. Jeg har ikke så veldig mange sånne hvite gresskarplanter, så derfor tenkte jeg at det var greit. Ok, jeg kjøper det nå. Hvor jeg skal sette den, det er jeg ikke helt sikker på, men det kan vi finne ut av. Nå skal vi innom Resident Services. Der er en stund siden jeg har vært innom. Før så gikk jeg daglig for å få nukepointsene, men jeg gidder ikke lenger, for jeg har så mye nukepoints, og jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal gjøre med det. Her var det ganske fullt nå. Jeg skal i hvert fall ta ut den rusted parten her. Ellers så var det egentlig ikke så mye interessant her. Nei, resten kan få lov til å ligge der. Det vi vil gjøre at vi vil gå til Nukestop. Få 50 poeng. Som dere kan se, så har jeg ikke vært her hver dag, fordi det gidder jeg ikke. Vi skal gå på Invite Camper. Det har vi ikke gjort før. Vil du bruke en amiibo for å invitere en animal to the campsite? Ja. Vær så snill og gjør klar amiiboen for det dyret du vil at skal besøke campsiten. Ok. La oss ta Kiki-kortet og putte det på NFC-touchpointen. Vi prøver en gang til, tydeligvis. Jeg gjorde tydeligvis feil. Der gikk det. Det Kikis amiibo. Vil du invitere den til campsiten? Ja, det vil jeg gjøre. Hei, dette Kiki. Hva kan jeg gjøre for deg, Kitty Cat? Spør du meg om jeg vil komme og besøke campsiten i Ornion? Så klart så vil jeg det. Jeg skal forlate øya min nå, så med en gang jeg kan. Jeg skal bare pakke sakene mine, Kitty Cat. Jeg synes egentlig det passet bra å invitere en katt. Med tanke på at jeg har fått en katt selv her, som sitter her på bordet. Dere ser den ikke, men den sitter her og følger med på alt som skjer. Så det veldig gøy. Ok, nå burde Kiki være på campsiten. Og bare for å ha sagt dette før, jeg har invitert Kiki til campsiten min to ganger før. Det lenge siden, men det en grunn til at jeg inviterer henne en tredje gang. Og det skal vi finne ut av.
Så la oss gå over til campsiten, og det var en svær fisk som det fristet å fange, men jeg gidder ikke den nå, jeg har den sikkert. Det sikkert bare en black bass, som det alltid Ellers er det en dorado eller noe sånt kult da, men hvem vet? Hvem vet? Ok, hei Kiki, lenge siden sist. Jeg tror ikke jeg møtte deg siden sommeren. Jeg så glad at du inviterte meg her, jeg hoppet på det første flyet jeg kunne ta for å komme til øya, Kitty Cat. Det masse jeg elsker med camping, men å være under stjernene det som høyest på lista mi, altså Kitty Cat. Skal du ikke si noe mer? Det hadde vært fint å ta hjem et cutting board. Uansett, bare en idé jeg hadde. Oh wow, kan du gjøre det for meg? Jeg hater å pushe lykken min her, men jeg skal forlate øya i morgen. Unnskyld for at jeg putter en tidslimit på ditt generøse tilbud som det der. Ok, så vi må lage et cutting board til Kiki. Nå har vi en liten pus som sitter og ser på skjermen her, som sitter her nede. Kanskje jeg må skaffe meg et eget sånn kitty cam. For pus. Han synes det veldig interessant å se på karakteren som beveger seg på skjermen. Ok, så jeg må finne en crafting table. Har jeg noe ved på meg da? Ja, jeg har ved, men jeg tror kanskje jeg må ha softwood. Det finner vi fort ut da. Softwood har jeg masse hjemme. Så det cutting board. Å nei, seriøst, jeg må ha hardwood? Ok, det tror jeg ikke jeg har, så da må jeg samle et hardwood og hente en iron hjemme. Å nei, å nei, å nei, å nei. Ok, det her går ikke bra. Jeg måtte bare la meg selv bli tatt, ja. Oi, ja, pus var også interessert i å ta biene, tror jeg. Pus hoppet på skjermen. Ok, jeg ble stukket av bier, men det får bare gå. Nå fant jeg de to hardwoodene jeg trenger, og så må jeg bare hjemme hente en iron ore. Sånn, da har jeg nok ting til å lage et cutting board, så da lager vi det. En fuel. Og så må vi tilbake til Kiki med den. Hei Kiki, da jeg tilbake. Ja, jeg lagde cutting boardet ditt. Ok, skal vi se, velge det. Du, Puss, hva er det du driver om? Puss, se på den greia på Audacity som tar opp lyden min, og den beveger seg bortover. Puss bare hopper på skjermen. Jeg har hatt folk på denne øyen lage ting for meg, og alle dem har vært så sykt høy kvalitet så langt. Takk så mye. Jeg så glad for at jeg har en fuel herfra. Puss, nå må ikke du... Må ikke du rive inn hele skjermen da, Pus? Hæ? Nei, nei, hva gjør du? Klatter du på PC-skjermen? Det funker ikke så bra. Som en takk, ta disse Broline Glasses. Jeg er glad for å ha souvenir herfra, men jeg håper at jeg kan samle enda mer. På toppen av å samle souvenirer, så vil jeg lære alt jeg kan om denne øya, Kit Kat. Hvis jeg bare kunne være her for evig. Og det kan du. Alle har vært så generøse her på årene, Kit Kat. Jeg føler så heldig at jeg skal dra hjem alle disse souvenirene som ble laget for meg. Det må være fantastisk å bo her og være en del av dette communityet. Flytt her og se! Takk for at du får meg til å føle velkommen. Forhåpentligvis vil Resident Services her føle det på samme måten som du gjør det. Ok, så grunnen til at jeg møtte en tunge før er at hvis du vil at en Amiibo-karakter skal flytte inn på øya di, så må du crafte ting for den 3 ganger. Som vil si at den har vært i campsiten din 3 dager før den kan flytte inn. Så det var grunnen til at jeg gjorde det i sommer, og så bare glemte jeg å gjøre det en 3. gang, så jeg gjorde det nå på video. Unnskyld for at jeg lot deg vente. Jeg har sjekket med Rest in Services, men nyhetene var ikke så veldig bra. Det er ikke noen plass for noen nye hjem. For det ble bygget her akkurat nå, og hjemmene her er allerede fulle. Å, Puss, ikke opp på tastaturet, Puss. Ikke på tastaturet. Nei, Puss. Ikke opp på der. Det er ikke alltid så lett å ha en katt i huset, folkens. Hei. Ikke gå på tastaturet da. Kanskje jeg skal sjekke litt rundt og se om noen her har tenkt å flytte ut, Kitty Cat? Ja, det er det. Er det noen her du tror kanskje vil flytte ut? Jeg spurte allerede på Resident Services om de visste om noen som kanskje ville forlate Kitty Cat. Og det er endelig på tide at Sylvana skal forlate Ornion, og så får vi inn Kiki i stedet for. Så Sylvana? Ja. Kanskje jeg kan finne en måte å spørre som ikke er så veldig pushy på. Det er Tommy, ikke sant? Glad jeg fikk navnet ditt helt riktig. Så uansett, instinktet ditt var riktig. Jeg spurte, og Sylvana er klar for å flytte. Når jeg forklarte min situasjon, så ble hun enig med hennes flytteplaner. Takk så mye for at du ga meg mot til å spørre.
Jeg kan ikke vente til å være en del av samfunnet her, Kitty Cat. Ok, så da regner jeg med at Kiki kommer til å flytte inn om kanskje en dag eller to, for det tar vel, jeg tror det tar en dag cirka for Sylvana til å flytte, så hun flytter vel enten i morgen eller i dag. Så da sikkert Kiki inn her over i morgen, vil jeg tro, kanskje. Så det blir jo kult. Og da fikk jeg endelig kvittet meg med Sylvana, som jeg hadde lyst til å kvitte meg med lenge, men hun har aldri spurt om å flytte. Så, you know, sånn skjer. La oss gå innom henne og si farvel til henne, siden vi aldri kommer til å se henne igjen. Selv om jeg ikke bryr meg egentlig. Men bare la oss gjøre det uansett. Kanskje hun bygger noe? Og hun allerede i pappesker. Jeg skulle sjekket huset henne før jeg fikk henne til å flytte. Jeg så at hun var hjemme i stad også. Å, hei, vitamin T! Jeg skulle fortelle deg dette før, men jeg fant aldri tiden til det. Jeg flytter til en ny øy i morgen. Unnskyld for at jeg måtte bare gjøre det sånn kjapt. Jeg veldig glad for å ha kjent deg. Ønsker meg lykke til på mitt nye eventyr. Ok, bye bye for alltid, Sylvana. Kanskje du flytter til en av mine venners byer, så får dere ha henne i stedet for. Det kan godt hende. Ok, jeg har egentlig ikke så mye annet å gjøre i denne videoen, så det jeg tenkte jeg kunne gjøre at jeg kan vise dere en liten tour over hvordan øya ser ut nå med alle disse Halloween-dekorasjonene og sånn. Jeg har fått tak i alle DIY-ene som jeg kan lære enda. Det er noen som eksklusive for Halloween, så de får vi ikke før da. Her har vi gresskaråkeren vår, og her puttet jeg inn en scarecrow. Jeg synes det var litt kult å putte de i åkerne. Og så lærte jeg DIY-en for denne høyballen som du dessverre ikke kan sitte på. Det er litt trist. Det er litt trist, men det er sånn det er. De er uansett kule å se på. Og så er det litt gresskar her og der. Jeg prøvde å ha litt forskjellige farger. Jeg har mest oransje. Men jeg prøver å ha liksom litt forskjellige farger, bare for å spruse det opp litt, eller ha litt mangfoldighet, eller hva det heter. Litt diversity, for å si det sånn. Jeg synes spesielt dette scarecrow her med hvitt gresskar var veldig kult. De hvite gresskarene er skikkelig kule, altså. It's quite cool, men jeg har veldig få av de, så jeg kan liksom ikke lage så mange sånne hvite gresskar-stacks og sånn, så det er litt trist. Har egentlig ikke så mye her i skogen. Jeg har liksom en som møter deg når du kommer inn i skogen. Så planter jeg noen gresskar rundt omkring her. Og så har vi en liten gresskar ved campsiten. Og en sånn godteribeholder. Og det er egentlig det jeg har i skogen. Og så har jeg en sånn lykt som står foran broa. Som litt vanskelig å se, fordi det treveien. Og så det skogen min. Den egentlig ganske uforandret. Jeg vurderer å lage flere av disse gravsteinene og sette litt rundt omkring på øya, men de tar mye stein. De tar sånn 20 stein per gravstein. Så jeg får se. Jeg har jo en del stein da, så jeg kan like så godt få brukt det, men jeg må tenke litt hvor jeg eventuelt skal putte de gravsteinene. Men de er veldig kule, og de passer jo nå som det er Halloween. Ellers så ser skogen min veldig like ut som den har gjort fra før. Det som jeg håper når det regner nå, at disse oransje rosene skal cross-pollinere seg med seg selv, og skape nye oransje roser, for det har de gjort før, så jeg håper de fortsetter å gjøre det. Det har vært veldig fint. Jeg vet ikke om jeg har vist dette, men jeg fjernet liksom den fencingen som sto her. Jeg synes det ble litt bedre å ha det litt mer åpent. Jeg synes det så finere ut. Det var litt sånn rotete med den andre fencingen jeg hadde. Her er det også en del gresskar. Her satte jeg en sånn hvit gresskar-pile. Ganske kult. Min private gresskaråker ser fortsatt ganske like ut. Jeg har bare noen sånne regnskåp her, men de tror jeg har stått der ganske lenge. Om jeg har det på video, det husker jeg ikke helt. Så går vi inn i min lille hage. Nei, min lille park. Min lille parkområde, der er det ikke noe Halloween-utstyr, holdt jeg på å si. Ikke så mye her heller. Foran matboksen sitt hus, så er det en liten sånn pile med gresskar. Hvis vi går over broen, så kommer vi til dette området, og her satt jeg dette gresskarbordet og disse stolene. Kanskje jeg skulle bytte det ut med det hvite, men jeg synes den oransje passer bra. Kanskje, jeg skal bare se hvordan det ser ut med det hvite. Vet du hva, det der var litt kult, så jeg tror faktisk jeg skal gå for det der. Men da må jeg nesten bytte ut disse stolene også med hvite stoler, men det kan jeg gjøre etter hvert. Jeg kan bare ta de opp, og så kan jeg customise de med hvite gresskar. Her er enda sånn her er enda sånn gresskar-godteri-beholder-ting, hva man enn skal kalle det. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal kalle det. Men sånn det går med gresskaren oppi. Becky, jeg ser at du er hjemme. Lager du noe? Jeg vil gjerne lære meg en ny DIY. Gjerne en garden bench. Det hadde vært fint. Hun lager faktisk noe. Ok,
Ja, jeg vet det, Becky, men lær meg noe for det, da. Jeg vet jeg blir stukket av veps. Bird, oh my god, det har jeg jo. Det noe av det første jeg lærte å lage. Så kjedelig. Ja, det var jo litt... Det var en litt bomtur, men får ikke gjort noe med det. Ikke så mye Halloween-dekorasjon her heller. Jeg har litt sånn gresskar her og der, langs veien. Så kjøpte jeg denne her i butikken. Det en sånn gresskarport med grønne gresskar. Jeg vet ikke helt om den passer inn her, men jeg måtte liksom ha et sted å sette den, så da ble det her. Det blir her. Noen gresskar der og der. Jeg lurer på mange ganger jeg har sagt gresskar i denne episoden. Det blir ganske mye gresskar. Her også et litt sånn gresskar-lanterne ved siden av denne outdoor-batten, som jeg synes dette stedet her veldig koselig. Det sånn lite sånn skogområde med sånn utendørsbad. Jeg synes det veldig fint her, egentlig. Very happy about how that turned out. Jeg tror jeg skulle dekorert litt mer her utenfor museet. Her tror jeg kanskje det kunne passet med litt flere sånne gravsteiner, så kanskje jeg gjør det etter hvert. Jeg må bare offre masse steiner for det. Ellers så er vel omtrent resten sånn som det har pleid å se ut, tror jeg. Jeg tror egentlig vi ferdig med runden vår. Her jo den nye gresskarfarmen, og her det faktisk noen sånne hvite gresskarer da. Så det jeg veldig fornøyd med. Så satte jeg en scarecrow her i rosebeddet. Og da har vi egentlig gått runden vår, for det meste. Så da kan vi egentlig gå hjem forbi alle disse husene. Og inn huset, siden det regner, og vi blir våte. Jeg burde egentlig brukt paraply, men jeg har ikke med meg paraply, så det var litt trist. Men uansett, folkens, dette var alt jeg hadde for denne episoden av Animal Crossing New Horizons, så tusen takk for at dere så på, og husk å abonner på kanalen. Lik videoen og kommenter nedenfor, så ser jeg dere i neste episode. Ha det bra!